hei og velkommen til min kanal. Mitt navn Marte. Nå det 3 måneder siden sist jeg la ut en film om Holo Taco Pastel Rainbow Collection, men her kommer altså swatch, eller prøvene, av de forskjellige neglelakkene som fulgte med i kolleksjonen. Så la oss se på det. Jeg viser det ikke, men for hver lakk jeg legger, så legger jeg først et lag med Long Lasting Base Coat fra Holo Taco. Og første neglelakk jeg viser er Coral Chaser. Dette er den røde i kolleksjonen. Andre lag. Etter andre lag så var jeg fornøyd med at den ikke var gjennomsiktig, så det ble bare 2 lag med denne. Og så topper jeg det hele med Holo Taco Glossy Taco. Dette for å beskytte neglelakken og for å gi ekstra shine. Og neste neglelakk ute er Peach Tea. Dette er den oransje i kolleksjonen. Andre lag. Også denne så jeg meg fornøyd med å bare ta 2 lag, uten at det ble for gjennomsiktig. Jeg topper det nok en gang med Holo Taco Glossy Taco, av samme årsaker som første gang. Neste ute er Lemon Spritzer. Dette er den gule kolleksjonen. Andre lag. Jeg ser i ettertid at jeg godt kunne tatt på et 3. lag fordi denne er litt gjennomsiktig. Men jeg gjør ikke det og topper det hele med Glossy Taco. Neste er Mint Mojito. Dette er den grønne kolleksjonen. Andre lag. Denne så jeg meg fornøyd med bare 2 lag, og er en av mine 2 favoritter fra denne kolleksjonen her. Og jeg topper det hele med Glossy Taco. Så kommer vi til den blå i kolleksjonen, Sparkling Water. Andre lag. Denne var jeg i tvil om jeg trengte 2 eller 3 lag av, men her gikk jeg nok en gang for 2 lag bare. Og så topper jeg det hele med Glossy Taco. Så kommer vi til den lilla i kolleksjonen, Lavender Syrup. Men alt i alt er jeg veldig fornøyd med pastellkolleksjonen. Neglelakken tørker fort, de er veldig bra dekkende, og de farger ikke neglene så mye som jeg hadde fryktet. Eller så mye som den forrige Rainbow-kolleksjonen gjorde. Så jeg er veldig for pastell. Andre lag. Denne synes jeg var dekkende med 2 lag. Så jeg topper det med Glossy Taco. Så kommer vi til en rosa kolleksjon, Pink Fizz, som er da en av mine 2 favoritter. Gjennom sommeren så er det faktisk denne jeg har brukt mest av. Og det kan du kanskje se på Instagram også. Det er denne neglelakken jeg for eksempel bruker når jeg har Pink Nails on Hiking, hashtaggen som jeg bruker på Instagram.
andre lag. Og så man fornøyd med to lag. Så jeg tar på glossy taco. Det var det fra meg. Ha en fin kveld videre.